Oh, what up, son? Ich vibe die Schunz mit meinem Bratan Admin, mein bester Homie. Das kann ich mir fassen. Ja, baby. Ja, baby. Ulo, dank du blödes Bastard. Du willst den. Ne, um der andere Janni, mein Zuckertausch. Gib meine Drachenlöffel so unmeiner Du. Mein Hans und du Wische. Ja, was ist das? Nein, ich will nicht wie. Jo, du will. Ja, will ich dich. Nein, men jag vill ju vite vad som är problemet. Jag vill ju inte vite kursen jag får en bot i disk. Kanskje det en DJ-bot. Har du ikke Spotify? Har du telefoner? Best answer ever. Kan det vitt å ha en channel når du kan gjøre ting selv? Jo? Ja, men har du ikke Spotify som sier? Så hvorfor blir ikke jeg fjernet fra denne chatten, som også blir fra min? Flust. Fuck, slår kjeft, du er litt feit, 16-åring. Det var godt i chatten og se hva som skjer. Nei, søtt. Stakkars unge, Thomas, du kan ikke gjøre sånn. Ok, nå fikk han DJ-en min, da fjerde. Heller på å fjerne rollen hans. Ja. Det er jeg som gjør det. Men faen, det er sant. Står det noe i reglene om at det ikke er lov til å undermesje? Det er ikke lov til å mesje. Er det jo en ganske syk undermesje-spot? Jeg har lov til å mesje sånn uansett, så... Jeg skjønner ikke. Blir fra det ene vinduet. Funker ikke? Nei. Prøv å fjerne botten lang inn til igjen, da. Fjerne DJ Loppetis. Det er bare flott. Sånn her, da kikker vi han. Det er definitivt ikke. Jævla ripp, da. Det var plass til 25 gigaene i kverken. Der, change nickname. Ja, nei, jeg er tolpa. Det her går dårlig. DJ suger til. Nei, DJ lopper til. Hva mener du? Ja. Ass. Fy faen. Hva? Ok, nå la den til den nye botten. Nei, han er DJ suger til. Thomas, prøv du å sende inn en sang her. Du burde kanskje endre perm sånn. Tre. Er du så færre å fatte meg over? Jeg har gjort sånn at du ikke kan gjøre en drit. Nei, det har du ikke. Jo, det har jeg. Jeg har endret det. Gud, du er så ekkel. Jeg har fortsatt perms. Jeg flytter om. Alphabag. Jeg har 32. Men det her skjønner jeg ikke. Det ble litt lurt da. Det ble litt lurt da. Jeg skjønner ikke! Nei, da gidder jeg ikke. Hvis du skal bare sånn. Hva er det? What was flooding in? Nå, dame er kått. What was flooding in? What in the hull? Yeah.
Og da han var ferdig. Det er liksom det. Jeg hører på syk musikk. Åh, skjermbildet frist. Bro, han var uber. Oi, oi! Hva var det? Hva var det for noe? Det var han som skjedde. Oh god! Ja, men... Snakk om å gå. FBI er åpen! Jeg kan kaste maiden din, og så går det i to skjer. Den? Nei. Høyt frem der, ja. Vi er sånn ninja. Nei, fortsett fremover. Den er langt fremme, helt på andre siden. Kom igjen. Tomme, bare tomme siden. You've never done it like the Russians. It's a Russian fight. Ah, faen. You've never done it like the Russians.